Velkommen til Gamle Aker kirke, Oslos eldste bygning fra 1100-tallet. Helligsted for så mange. Kulturminne for alle. Her er også Hans Nilsen Hauge begravet. Jeg, biskop Kari Veiteberg, står nå ved grava til Hans Nilsen Hauge på Gamle Aker kirkegård. Han ble gravlagt her 29. mars 1824. I dag markerer vi at det er 250 år siden at Hans Nilsen Hauge ble født. 3. april 1771 i Østfold. Jeg skal nå lese balladen om Hans Nilsen Hauge, som dikteren Håvard Rem skrev til påske og pasjon i 2014. Hvor kom dette lyset fra, ditt unio mystica? Født i trykkefrihetstiden, innført av Struense, som grunnlovens foranskutte lyn fra 1770 til 73. Født samtidig med Det Norske Selskap og Eidsvollsgenerasjonen, av embetsmenn som utfordret den danske og svenske tronen. Født i en revolusjonstid, den amerikanske, polske og franske. Enevoldskonger mistet grepet, eller strammet det hardt, som den danske. Født da han gjeninnførte trykke- og forsamlingsforbud. Var det du eller Fredrik den sjette som handlet på vegne av Gud? Født i opplysningstiden, mystiker, men ikke mindre praktisk enn potetprest. Du så et ytre lys og et indre. Hvor kom dette lyset fra, ditt unio mystica? En mann på din fars alder, Gerhard Seberg, lød hans navn, gikk svermerisk og herrenhutisk i pappas kirkegårds København. Forvist til et kall i kolonien, ble han ditt åndelige hjem, som sogneprest i Tune, fra du var 7 til 25. Han forkynte den torturerte. Noen østfoldinger ble vekt av evangeliet om naglegapet, nok til en sekt. En blødende Jesus gjestet din barneseng kveld etter kveld. Du skrev at du var bare 8 år da du ville drepe deg selv. Du pugget en skrift hvor helvete og himmel var skilt av et komma. Som 12-åring fikk du forsmak da du nesten druknet i Glomma. Hvor kom dette mørket fra, ditt unio mystica? Fromme søstre advarte deg, men du overhørte ordet. I Fredrikstad var det penger, du visste hva penger gjorde. Du våknet en søndag formiddag som den fortapte sønn, kirkeklokker og hender på dynen, foldet i bakrus og bønn. Hjemme igjen på Hauge gård ble du gående og vente. Som lekmann refset du sogneprest Seberg, som nektet folk sakramentet. Og dette var før du så lyset, og du visste det ikke da. At den kirken du elsket og hatet, fornyet du innenfra. Hvor kom dette lyset fra, ditt unio mystica? I samme ekstase som seidmenn som ristet en Rolfsøy rune, går du bak plogen og nynner på en åker en tirsdag i Tune. Å, Hans, for et møte! Du ser deg aldri tilbake. Fordi også jeg fikk den søte forening å smake, må neste vers tåle en endring i versemålet. Kontakten og pakten med skapermakten, og alt det ble forvaltet av prest og kateket fra Det kongelige universitet.
Ikke siden saganetten hadde norske lekfolk hatt en hotline til vår Herre. Ikke stått i lys av gudeblikket som en jordisk solrefleks, henrykket, besatt, perpleks, bortsett fra en seidmann og en heks. Ikke før ved påsketider 1796. Hvor kom dette lyset fra, ditt Unio Mystica? Var det en psykose, en åndsdåp, sa du selv. De første haugianerne ble tillagt samme kveld. Dine søsken så deg lyse ved et tirsdags aftenbord. Du delte ut biter av solen i hjembygda før du for. Det går en mann og strikker langs fjord og fjell og foss, 5000 kilometer mellom Malangen og Moss. Forsamlinger og bedrifter vokser i dine spor. Du holder akkorden i åkeren og andakter rundt et bord. En papirfabrikk ved Drammen, et trykkeri i Kristiansand, lenge før byen fikk en prest som ble far til Wergeland. Du styrer ditt nye rike og regner på vinning og tap. Som de første kristne drømmer du om eiendomsfellesskap. I 8 år får du virke før du blir fengslet i 10. Angitt av menn i en kirke du selv var surdeigen i. Men nøden i 1809 slapp du imidlertid fri, fordi ingen andre i landet kunne anlegge et saltkokeri. Blant dem som satt på Eidsvoll og mottok fremtidens jubelbrus, satt en og annen haugianer, mens du selv satt på Akershus. En palmesøndag, 10 år etter, i ditt 54. år, ble en utslitt straffange gravlagt på gamle Aker kirkegård. Hvor kom dette lyset fra, ditt Unio Mystica? Fra middelaldermystikken, og mye kom fra deg selv, men høyest står Midtøstensolen over profetens fjell.